Den skal jeg alltid bære om halsen, Peter, lover Wendy. Peter, hvor gammel du? Jeg vet ikke, men ganske ung, tror jeg. Jeg rømde heimen ifra da jeg ble født. Da du ble født? Ja. Hvorfor rømde du? Jeg hørte mor min og far min diskutere hva jeg skulle bli når jeg ble voksen. Men jeg vil ikke bli voksen, jeg vil for alltid være gut og ha det moro, så derfor rømde jeg og levde lenge blant feer. Har du virkelig møtt en fe? Ja, men det nesten ingen igjen nå. Du forstår. Da det aller første barnet lo for aller første gang, sprakk latteren i tusen biter, som perler, som gneister, som toner i en sång. Og hver vesle bit flau hit og dit, det blei en fe. Slik det med det, det blei en fe. Slik det med det. Og siden da vil alltid den aller første latter som kjem fra en nyfødt son eller dotter krysse gullstøv over væra og langsomt dale ned og bli en fe. Sen skulle tro det fantest en fe for hvert barn, ikke sant? Nei. Barn vet så mye nå for tida. De tror ikke på feer lenger. Så tek han til å rope. Tingeling, hvor du? Kom fram. Peter, mener du at det en fe her nå? Sier Wendy. Ja, jeg tror jeg stengde henne inne i en skuff. Og så snart han åpner skuffen, kommer det ut en opprørt lyskule, som snakker så stygt at det bra at en knapt kan høre hva hun sier. Det Tingeling. Wendy kan nesten ikke tru sine egne øyne og ører. Hun kan være ganske stygg i kjeften, sier Peter. De ikke slemme, men de så små at de bare har plass til ei kjensle om gongen. Hvor bor du? Spør Wendy for å tale om noe annet. Sammen med de tapte gutene. De tapte gutene? Hvem det? Det barn som datt ut av vogna da barnejenta så en annen veg. Hvis ingen saknar deg i løpet av 7 dager, blir de sendet til Aldriland. Åh, så gøy, roper Wendy. Ja, men det litt kjeisamt der, for det ikke noen jenter der. Åh, hvorfor ikke det? Jenter alt for smarte til å dette ut av barnevogna, sier Peter.